mange små og store situasjoner i hverdagen krever en matematisk løsning. Det kan være å dele en restaurantregning, eller å vurdere hvor godt et tilbud er. Tekstoppgaver i matematikk er en øvelse i å kunne mestre dette. Men er det språk eller regneferdigheter som er viktigst når barn skal løse tekstoppgaver i matematikk? I min masteroppgave vil jeg undersøke dette hos førsteklassinger. Siden barna ikke kunne lese enda, fikk de tekstoppgavene presentert muntlig. Jeg testet også lytteforståelse, det vil si evnen til å forstå innholdet i en fortelling, og regneflyt. Da målte jeg hvor mange pluss- og minusstykker de klarte å løse på 2 minutter. Det jeg fant ut var at selv om både språk og regneferdigheter er viktig for å løse tekstoppgaver i matematikk, er den viktigste ferdigheten god regneflyt. Når vi som lærere og spesialpedagoger møter barn som strever med tekstoppgaver i matematikk, er det viktig at vi identifiserer om de strever med språk, eller med tall, eller med begge deler.